Hei, da kommer det en rytmediktat, og den diktaten her den går I 4/4 takt og består av en takt. Den høres slik ut. 1, 2, 3, 4. Ta, ta, ta. Dersom du ønsker å høre denne flere ganger, kan du spole filmen tilbake nå, eller du trykker på pause dersom du trenger tid til å tenke deg om. Da tar vi fasiten. 1, 2, 3, 4. Da.